Hallo, alle sammen! I dag spiller vi Livre Company. Endelig. Nå skal vi gå til experimentation. Vent til vi får våre walkie-talkies. Ja, hvor jeg kommer fra. Kan jeg rue grann å pipe eller borte? Det må nå, eller solen. Ja. Hvor du ikke er? Så er det her? Vi er her. Åja, det er ikke der. Du, jeg elsker Among Us. Det er sånn flygeting her. Så er det Fall Guys. What? Ja, Fall Guys. Martin! Vent, Martin! Men du! Der! Åh! Ah. Oh shit! Woho! Check, okay, Martin! Ja. Hallo! Vi må gå da! Ja da, jeg sjekker hva Sean holder på med. Ja, men jeg skal bare se på kamera, bare går du, ok? Jeg skal bare se på kamera. Ja, ok, chill, bro. Sånn, report en liten rød, sånn dot da. Ja. Ja, ikke sånn rød strek. Tror du på din walkie-talkie? Boss. Nei. Sånn rød strek av veggen er airvents. Ok. Hey, hører du oss? Ja, han hører oss. Hørte ikke han svarte spørsmålet mitt. Helt mørkt. Det er lys på walkie talkie. Ja. Ok! Så cirka 20 meter fram. Hva gjør vi? Vi går vi ned, går vi ned. Jeg har et forslag til deg. Hva? Nei, ikke egentlig. Jeg vil bare si noe. Faen, jeg elsker deg. Hei. Rona, så stender jeg her da, dumbass. Jeg elsker deg. Shame, bro. Peace. Det er ingen annen vei å gå enn denne veien her. Han er rett for dere. Enn min rett for dere. Jeg har satt under en hånd. Hva er det? Hva var det? Jeg hørte en edderkopp. Jeg vet ikke sånn. Jeg så en rød dot som en pake veggen for noe annet. Vi er ingenting. Vi er ingenting. Hvorfor? Jeg tror den er nede, Hansa. Er den key nede, da? Ja, den er rett under der. Den er ok nå. Ser den key? Jeg ser den. Åh! Jeg så noen bak den her personen. Jeg vet ikke hvem dere ser på da, men sånn. Vi er over og knyttet. Det er jo ingenting. Nei, Sean, Martin, vi må gå, alle dør vi. Ja, vel, ok, jeg har sagt meg ingenting. Tilbake! Sean, bak deg! Se her! Ok. Fight it. Vi går til March. Jeg tror det er bare skill, ikke? Det er faktisk Marsh. Jeg skal være i skipen. Fordi det er ingen audio video av meg, så jeg bare blir i skipen, ok? Ok, det er helt fint. Ok. Jeg tror jeg fødde en larve. Oh. Det er bra. Litt relatable, da. Skip i de toilet, please. Du tok meg der. Jeg blir her. Hvor er brua han da? Det er brua. Nei, det er ikke brua med åpning der, men ikke der. Det er bare elva. Det er bare å hoppe ned i vattnet, ikke? Jo. Men
du holder på å drukne, hvorfor ikke bare svelge alt vann? Det er ikke smartere. Jeg tror hører dere meg. Fordi du er ikke Jonas, så du er ikke stort på mage til det. Nei, han hørte ikke hva jeg gjorde. Jeg hører noe rart. Jeg ble hoffet inn i den døren der. Men... Enka? Turret. Der. Ok. Det var bra der, men ok, bare gå fra. Ingenting. Nei, jeg tror ikke du går over der, ass. Oh, shit. Ser du noe nede her? Men det er ingenting. Han ser ingenting her. Turretten ser ikke på meg. Hva? Heng ned av veien da. Her, hvor? Her. Ok, jeg ser deg. Turret der. Nei, du har ikke lyst, du har gått. Mellom den gaffen der. Framme. Her. Kan ikke vi gå dine veien da? Det er her da. Ingenting. Det er ikke et eneste item her, denne buildingen. Jeg brukte opp et source her. Bare en turret. Jo, men... Det er ingenting i den eneste plass. Og så scanne overalt, det er ingenting der. Ja, jeg... Sean, gå fremover, gå fremover. Og hopp på den ledge. Han døde. Han døde? Ja, han hoppet ned og døde. Vel, det var ingenting der, så jeg bare går tilbake. Hallo. Hei. Hallo. Han traff ikke tingene, og så døde han. Jeg hoppet, så jeg kunne ikke se noe. Jeg bare hoppet og håpet at jeg skulle lande på han. Du lander på den! Nei, jeg kunne ikke se bare, alt jeg så var railinger på andre siden, og ingen høl i railinger. Jeg kom til å raile deg. Det høres ut som en min hund etter jeg kicket. Oi. Jeg droppet min walkie-talkie, eller? Eller, ja, vi trenger bare walkie-talkie. Bare ta den uansett, kanskje om dere er langt vekk fra hverandre. Får inn. Ja, det... Får inn. Ok, jeg er rett bak deg. What? How? Åh, oh, fy faen. Det er flashlight, flashlight! Ok. Jeg bare gå hen. Hva mener du? Sean.
Ja. Jeg kom til å raile deg. Det kom en bestilling, vet du. Ah, ja. Det ligger fint på den. Jeg går høyre. Ah, nei. Land meg. Ikke gå på den. Er du hjelp til forbi den? Ja, det går ikke forbi den, men bare så vidt. Ikke gå på den. Nice. What? Hva er det da? Vi går hit opp da. Åh, det er masse ting her. Blunt Axel. Åh, det er noe her med. Enda en Lord Axel. Ta den. Ok. Da går vi med dit da. Ikke trekk den. What? Mina, dere dumme barn tok en flashlight. Oh my god, vi er stent. Dere! Ja. Ok, hvor er Jonas? Andre. Her, foran, foran døra. What? What? Oh my god, her. Tok meg! Ja. Du kunne gått hvor som helst. Det er ingenting her oppe. Da går vi bare ned igjen. Hvorfor gikk vi opp der? Det er ingenting her, eller? Jeg sjekker det. Åh, vent. Apple er valg. Nei, du, vi går... Nei, dere, vi går tilbake hit, det var masse shit her oppe. Bare ikke drepp på landmine, det er landmine. Ikke drepp på den. Du kunne bare gått for shit, du trenger ikke å hoppe over. Trenger jeg jo. Er det mer shit i denne her nå? Er det nei? Vi går til noen. Den opp. Nei, jeg er ikke her. Ok. Hvor er Jonas? Vi må finne Jonas. Først. Kanskje rett her da. Jeg skal den andre veien. Ingenting her. Oi, du fant den der. Nice. Martin gikk en annen vei. Jeg vet ikke om han fortsatt er i livet eller ikke. Nei, jeg er rett her. Ok. Det er tre som Big Axels. Wow. Jeg tror det er nok. Skal vi gå dine veien? Vi går dine veien. Vent på Ronas. Tenk dine veien. Hva er det der, man? Alien der, alien. Jeg hører det. Alien? Ja, det er en sånn romvesen der. Nei, det er meg! Hva du mener? Det er meg! Det er skilt der, av den lyden. Sikkert, klar. Hvorfor må en keyboard fucke seg selv rett nå? Åh, turret. Det er ingenting på det dømme. Det er ikke ingenting her da. Nei, da går vi bare dine veien igjen da. Kom an. Ja, det var meg bort på det. Det var sånn hele labyrinting. Dine veien da. Dine veien. Jeg er ikke godt der. Arone sier ikke her, han finner en Big Axel, så det er sikkert mer shit der. Ingenting. Kom inn her da. Det er Ronas. Nei, dette er det skumle rommet. Det er røde der borte. Det tror jeg. Det er meg. Åh, ok. Her så er den. Ingenting her, ingenting inni her. Ok. Da går vi ned. Vi går ned. Jeg er rett bak dere. Ingenting her. Ja. Da går vi tilbake. Det er greia borte. Vi går ned her. Ingenting her. Jo, er det vel. Nei. Her borte er det sånn labyrint. Oppe og nede. Nei, vent, her er det ingenting. Ok. Oppfordre. Hva er det der, hva? Det der, hva? Brytta. Det er sikkert ute. Nei, dere, kom. Nei, jeg klarer det, bro. Jeg klarer det.
Nei, for en par ord, ass. Hvor er han? Der borte! Vi er mellom dem borte! Spring! Kom! Lukk opp ting. Jeg hørte han bare si, oh my god, og så døde han sikkert. Ok, jeg har tenkt tilbake med ditt da. Så gå med en gang før det kommer noen troll. Åh, han overlevde. Jeg har bare tenkt deg. Åh, du klarte det! Tok du han? Det var en hund inni! What? Her. Det er trollet! Gå! Jeg er tom for sprint! Jeg droppet den der! Hjelp! Hallo? Ok, jeg ruller seg ikke dø enda. Men... Men er Martin død? Ja, Martin er død. Arunas, du klarer det! Arunas! Arunas! Martin døde! Martin overlevde ikke! Martin definitivt døde! Men kom og se her vi! La oss bare litt over tjekke. Vi mistet den ene large axel da. Ja, Martin er død. Han er jævlig. Ja, han er jævlig død. Han falt inn i vattnet. Hæ? Han falt inn i vattnet. Nei, gjorde han. Vel, Martin døde fordi han syg. Vel, døde han i vannet? Gjør det. Martin! Hvordan døde du? Ja. Monster. Jeg droppet bolten, jeg droppet den large axel, så han kunne springe fortere, men det var ikke nok. Jeg tror Force Giant er død. You have 2 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building. Oi, skal vi selge shit der? Vi trenger... Men vi bare selger alt shit der. Skjønne plass der. Design, fordi den er min i sånn. Hvorfor ble han så sur? Bye bye, Martin! Døde han? Han er død! Han er død! Hvordan? Hvordan døde han? Jeg vet ikke. What? Han er død? Japp, nå kom her. Hva du skal... Nei, hva du skal... Arunas, hva du gjør? Arunas, nei! Nei! Arunas, slutt! Slutt, slutt! Nei, Arunas! Nei! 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 Nei, du mister ikke penger, dumbass! Vi mister ikke penger. Slutt. Veldig, Rolos. Se! Se! Hei! Nei! Nei, jeg må være en bitch! Hvorfor gjorde du det? Jo, hva skjer her? Vi gjorde ingenting! Hva? Jo, hva skjer her? Vi gjorde ingenting! Hva? Martin, vi... Kan du flytte den? Ja! Ting nå B!
As you have not met the prophet court, wait, what? Your performance has been seen for those court. What? Welcome to our disciplinary process. What? Hvor er det nå? Hvorfor er jeg så her? Hæ? Hvorfor er jeg så her? Fy. Jeg kommer alle dø da. Hva er det der? Hva er det friendly? Oh, jeg tror den er friendly. Jeg tror den er friendly, ja. Jeg ser friendly. Han skadet meg! Ja, jeg tror han bare leker. Han skadet meg! Åh, oh, shit. Kanskje han ikke er friendly? Kanskje han ikke er friendly? Vi har airhorn! Vi kan skade ørene hans! Skrem! Skrem og vekk! Gå vekk! Det funka! Det funka! What? Critical injury! Han drev jo meg! Hund! Hund! What? Hvor? Lag deg døra! Martin døde. Shit. Vi får 5 i value. Det er ganske bra. Ja. Most profitable. Takk, Martin. Huh. Martin, takk, Martin. Det var en hund. De kan springe inn. What? Det er jo jo. Han bruker cheats. Og de blinde. Han bruker cheats. Jeg skrattet ikke, det var helt klart. Jeg tok han inn i et hjørne der han kunne springe bak lenger. Hun drepte meg. Han hakket meg opp i hvite. For critical injuries. Nei, ikke jeg her. Og så er ikke engang levert inn alt. Så ble han sur på oss. Gmail, go fuck off. Your honest work is invaluable to the company. Martin, det er ikke 100% value. Det bare tar det for 77% value. Dyre. Hva er det min på neste kort da? 1, 2, 3. YouTube, denne mine dumme fucking homoer. Martin, her er en easter egg. Kom her. Den har ikke begynt på neste kort, gå en skit. Og det knurer jo ikke. Gjengene bade. Gjengene bade? Ikke gjør det. Det er bare en lapp. Ok. Det var en kul easter egg da. Den blir jo. Nei! Hva skal jeg gjøre nå? Ha det, pussy. Spekt! Heng på stigen utenfor. Kom inn!
Ja, kanskje jeg skal inn. Hva skjedde med Sean da? Dere! Åh, oh, 43! Dere! Ah, det var grunnen til at det stod 77%. Grunnen til at det står 77% var fordi den begynte på neste kåren, så shit, jeg vet da faen. Det var først på 100, og så kom det ut sånn noe annet. Ja. Det er bare et kjøp for 77%, så jeg sier det er ikke worth it. Så. Og vi fått ikke, bonus. Du har sagt 20 ekstra. Det er ikke worth it da. What? Vi gir 192, vi gir den bare 159, ikke sant? Jeg vet ikke faen jeg. Stor! Og oh, du dødde. Det, vi mistet 43. Flash. Flashlight. Hold kjeft! Nå er mikken min å brenne. Må du slukke inn. Confirm. Jeg var on ha? Fire. Jeg kjøpte en flashlight. Ey, jo, hva type flashlight du kjøpte? Det er 77 igjen nå. Jeg er så god skal svare enda. Jeg vet ikke. Shit! Ok, her. Ah, ditt er company. Hehehe. Ja. Hva du skal her? Arolas, hva du skal her? Jeg gjorde oopsie daisies. Nei, Martin! Martin! Jeg har lyst på venn nå. Ja, vi må ha flashlight da. Look! Nei, nei. Martin, Martin! Kom her! Hva er dere igjen? Hva var det? Den! Wow! Martin, hva du skal nå? Skal jeg tilbake? Ikke! Nei! Martin! Nei! Nei! Dumbass! Et person dør! Dumbass! Fy faen da, ja, og... Du, om Martin får kreft på ordentlig, så sier jeg bare dumbass da, liksom, hva faen? Når jeg sa til Martin at kappen min dødde, så sa han dumbass. Eller pressure ratio, det var jo ikke det han... Nei, han sa ikke det, men... Det, han, jeg vet at det er sikkert det han hadde sagt. Ja, Sean, jeg sa faktisk ikke det da. Jeg sa satt Jamie seg på den. Ja, men... ja, men... skill issue på min part. Ja. Og da kan min dø. Det var sikkert noen Roger ja, som kjører. Jeg kan la den vennen, Jamie. Roger, herregud. Ja, han er Roger! Han dopper ballene mine med han. What? Sean disconnecta. Hva skjedde? Martin, Sean disconnecta. Oh my god! Martin, Martin, stream a little company til han. Vi kommer. Jeg vet ikke hva vi gjør. Sean, vi skal komme snart. Så vi skal komme snart til han. Vent, jeg kan ha en mute da, og snakke med han. Nei, det gidder jeg ikke. Hvor pleier jeg av? Hvorfor du forsvann? Arolas, hvor pleier du av? Thank you.
deg, bak deg! I had another laser pointer. Nice. Kan vi se masse der, la oss gå. Er det bra ting eller dårlig ting? Sean, du vet du skal høre moaninga di. Kan du ikke, nei. Ja, jeg kan slutt høre det, Sean, men jeg er veldig opptatt akkurat nå. Jeg hørte at du snakket. Oh, airhorn! Airhorn, ta den, ta den. Ja. Alert alle sammen, ja. Hold på å gå på den. Hva er det? Landmine. What? Laser pointeren er på selv til helgen da. Men ser du laseren min? Ja. Så er jeg helgen her aktiv. Gått på. Ja. Fortsett å ape meg. Hold. Ta. Sean, jeg trenger at du er stille nå. Slime! Oh shit. Han går tilbake da. Han finnes sikkert en annen vei rundt. Oh, det ligger en remote her. En remote til... Ok, bare hopp på den. Over den. Åh! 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 Er du... Åh, shit! Han er en andre veien. Er det hjemme? Snart tom for strøm. Er det på laser pointeren? Ja, det er på laser pointeren. Hvordan du nekker? Nå er det det. Hvorfor har jeg tatt så masse skade? Jeg gjenger vi da? Ja. Jeg er maks inventory i hvert fall. Ja, gjeng vi. Oh my god, det faktisk skremte meg litt. Hva er den til? Ok.
Ok. Å, han lev? Hvor Sean lever? Ja, han var ikke der for meg. Ja. Ha det, alle sammen!